fan på mig och ett ut på romarna, vad fan har jag? Så det bara lyser här alltså. Lysen begynner å vingle noe jævlig, så kan du... Ja, opp og ned, og gjør kulene litt. Har du høyre eller venstre? Bare slutt av det.
vært så på der og litt napp I bremsene. Jeg skal huske det, jeg bruker det. Ja, vi har bygd opp trykket. Ta, bare stopp her, stopp nå. Vi får via bilen først. Ta vinkan på bilen.